Da er vi direkte inne her fra Holmenkollbakken, og tåka har letta betydelig siden vi sist var inne herfra. For et lite øyeblikk siden så skinte sola, og vi kunne se hele sletta. Nå har det dessverre tyknet på litt igjen, men tåka den kommer og går, så vi får håpe at værgudene er på vår side, og at det letter skikkelig igjen. Og dommer Nils Livland, fører det store problemer for dommerne det at tåka kommer sigende? Ja, det er klart det er problemer, men sånn som det er akkurat i dette øyeblikk, så går det greit. Men til morgenen i dag så var vi veldig skeptiske. Men sånn som det er nå, helt i orden. Men hvis det skulle tette skikkelig til igjen, da blir det mer tilfeldigheter av hvem som vinner? Det kan bli tilfeldigheter, dessverre. Og særlig er det jo snakk om nedslaget da, og utover i overgangen. Og der blir jo rennet gjerne avgjort. Har dere dommere fulgt med på prøveomgangen nå, på en måte blitt litt forutinntatt? Nei, vi har det tatt og trent og dømt etter reglene, så vi er ikke forutinntatt, men vi har gjort den jobben vi skal gjøre, ja. Nå er det 56 år siden det ble gitt 20 stillkarakter her i Holmenkollen. Det var Reidar Andersen som fikk det. Får vi se 20-tallet i Kollen snart? Det kan godt tenkes at det kommer i dag, men det er umulig å si, for det er en følelse du får der og da. Ja, nå er det blitt gitt 20 flere ganger tidligere i år, men du har ikke gitt 20. Er du litt gjerrig du på stillkarakterene? Nei, jeg forholder meg til reglene til enhver tid, og 20, da skal det være perfekt. Og jeg har ikke sett noe perfekt hopp ennå, men jeg har gitt 19,5 flere ganger, så det er om hjørnet, ja. Ok, da ønsker vi deg lykke til med dømminga. Og vi setter deg over til våre kommentatorer, Arne Skeie og Jon Harvik Karlsen. Kronprins Håkon Magnus. Så får vi nasjonalsangen. Som vi skjønner, her er det skikkelig god gammeldags Holmenkollstemning, både i bakken og på gratishaugen. Det er jo 101 år siden det første Holmenkollrenn ble arrangert i 1892. Og denne tradisjonen, den må vi virkelig ta vare på. Jeg sier ofte, Jon, det er cupfinalen og det er Holmenkollhopprennet som er det største i norsk idrett. Og det er du enig i? Ja da. Jeg prøvde i går å si at julaften er ganske stor det nå. Det holder jeg fortsatt fast på. Det signalkorpset marsjerer ut av bakken, og vi skal ha Holmenkollfanfare, vi skal ha Holmenkollmarsj. Der kommer den. Og kvart over ett er altså klart for det sportslige. Nå skal vi ha ned alle disse flaggene. Det er 15 nasjoner som er med her i dag. Det er 64 løpere. Alle får hoppe. En har trukket seg, en fra Russland. Og de beste fra verdenscupen, som dere vet, de hopper til slutt. Det betyr at Andreas Goldberger har start nummer 65. Espen Bredesen, som ligger på sjetteplass, han har start nummer 61 i dagens Kollenrenn. Og sist utfor skal vi ha hun som står i midten der med det norske flagget, i Setersdals bunad. Og da skal det bli Susi Serken Skeie. Helt sikkert. Ja, jeg skal si det er ingen spøk å stå ned i. Som hadde en sølvmedalje i årets norske mesterskap på Lillehammer, og var nummer 15 her for 3 år siden. Og det store målet i dag er jo å komme med blant de 35 som skal få hoppe finaleomgangen.
så får vi se hvor langt han kan komme opp på resultatlista til slutt, Stein Gruben. Ja, så skjedde det et eller annet. Var på bommen, og ikke på bommen. Skal de forandre farten? Fikk de litt kalde føtter? Juryen tenker jeg på. Her søsteren til Pippi Langstrømpe til høyre der. Så ser vi det dannes det norske flagget. Det dette sangkoret da, som vi var inne på, som ledes av Randi Forskjell fra Porsgrunn. Det altså opp imot 2000 blå, hvite og rødkledde sangere. Det en fin tradisjon. Spiker kommer med optimistiske hyggelige meldinger om at Tåke er på vei bort fra Holmenkollbakken. La oss håpe han har rett i det, for nå er det i hvert fall klart for konkurransen. Stein Gruben åpner dette ballet. Han ble jo kalt for Sølvgruben etter NM i år. Selv om han tok bronsemedalje. Ja, det kortere enn i prøveomgangen, da hadde han 92,5 meter. Det var så vidt over 80 meter, så vidt vi kunne registrere nå. Ja, 82 meter på hopperen fra Åmot, som altså bor i Odalen. Og her ser vi stilkarakterene, og de norske dommerne er altså han helt til venstre, der Arne Sveen, og helt til høyre Nils Livland. Og Livland, nå må du trykke inn knappen, så vi får poengsum her. Ja, da det vel høyst sannsynlig, kjenner vi Livland rett, at det noe feil med mekanikken her. Det var jo Nils Livland fra Svene som var den norske dommer i årets hoppuke i Tyskland og Østerrike. Ja, det var en lav poengsum da. Fikk 54,3 poeng. Så Terje Oppheim fra Veldre. Hedmark Hopp er han med på dette laget, som trenes av Skare og Ivar Mobek. Og det beskjedne lengder nå. Det omtrent det samme på Oppheim. Han hadde 91 meter i prøvehoppet sitt i dag. Nå får han 80, det gjør han ikke. Jo, han får 82 meter, det samme som Gruben. Og noe høyere stilkarakterer fører Oppheim inn på førsteplass. Med 57,8 poeng. Ja, så sies det at allerede nå er det jurymøte. Nå kan det vel tyde på at de har satt for lav fart her. Og at de redd for at det skal bli en kjede første omgang. Juryens formann altså Rob McCormack. Sjefen for, hva skal vi si, for arrangementene i Thunder Bay i Kanada, hvor det altså VM i nordiske grener om to år. Hastigheten som for lav her, og det jo bare hastighet på cirka 87,5 kilometer på hoppet, og det noe lavt. Vi nevnte vel at hastigheten burde ligge litt under 90 kilometer i timen på hoppet. Og det vil i så fall bety at Stein Gruben og Terje Oppheim må hoppe helt til slutt igjen i første omgang. De venter altså ikke på at de skal komme helt opp på toppen. Hvis de da ikke kombinerer det med at de håper på at tåka skal forsvinne for godt. Juryen har bestemt. De skal øke farten. Ja, det blir sagt nå at de skal opp til avsats 13. Da ser vi her hvordan det gjøres. Bommen er jo en fin ting. Det var vel i Vikersundbakken man første gang så denne bommen, så vidt jeg husker. Mulig å ta feil der, men da man måtte regulere farten og sånn, så hadde man denne bommen. Man satt ikke på bommen, man sto og holdt seg i den, og så slapp man seg løs. Og etter hvert har man fått bommer i de fleste bakker.
Ja, vi husker jo riktig gamle dager da, Bjørn Mirkel og de andre, de kom løpende ut av et sånn avlukke nærmest, ja. Med 10 meter rennefart. Men det var ikke bom. Det var ikke bom. Og så husker vi der hvor det var naturlige tilløp, som blant annet i Bischofshofen i Østerrike, der hadde man jo mange muligheter, selv om hastigheten etter hvert også ble regulert der oppe. Man kunne ikke komme ned fra hjemstedet til separaten. Det var litt en matbokse. Han var enten veldig glad i mat, eller så hadde mange med seg. Jeg vet ikke om det da kommer en... Vet ikke om da det kommer en prøvehopper, eller om Klas Bredebrotten starter med tre. Var klar, det er han, ja. Klas Bredebrotten er klar. Han hadde 95,5 meter i prøvehoppet sitt, Klas Brede. Har jo vært med her mange ganger. En 12. Plass fra 89 er det ypperste han har prestert i kolden. Ja, nå er jo da spørsmålet om det blir for bra fart igjen, for dette er rundt 100 meter, det. Ja, jeg nevner K-punkt, 110 meter. Og hastigheten er her 89,4 på hoppet. Det er jo denne ideelle hastigheten som man kanskje vil ha. 97,5 meter på Klas Brede. Da tror jeg de fortsetter. Det er altså 2 meter lenger enn i prøveomgangen. Og får 89,5 poeng. Magne Johansen fra Leknes. Han har også sin beste plassering fra 89 her i Kollen. Da var han nummer 7, Magne. Magne hadde til sammenligning 93 meter i prøveomgangen. Han svever fint her, Magne. Og ja, jeg tror det litt kortere enn Klas Brede. Markerer fint, som vi ser der, over fallgrensen. Men enn så lenge, en riktig avgjørelse av juryen, synes jeg, å sette opp farten fra det aller første vi så. 95 meter på Magne Johansen. Og går da inn på annen plass med 86,5 poeng. Så en av de nyere karene fra Orkdal, Roar Gjøkelsøy. Nummer 5 i årets verdensmesterskap for junior i Harakov. Verdensmesteren derfra, Ahonen, 15-åringen fra Finland. Han deltar ikke her i Kollen i dag. Glimrende hopp er over 105 meter, og da er jeg dessverre, Roar, redd for at de kommer til å sette ned farten. Det forringer ikke din innsats. Glimrende hopp var det. 105,5 meter på 16-åringen fra Orkdalen. Og han får fine stillkarakterer helt opp i 17,5 hos den ene norske dommer og sveitseren. Og får da 105,2 poeng og i klar ledelse. Og hastigheten var 89,9 kilometer i timen på oppe der. Og neste mann er bakkerekordholderen. 114,5 meter, Steinar Solhaug fra Brumunddal. Brumunddal, Gaus og Romsdal er ikke med. Ja, han hopper under 100 meter. Det blir jo sagt om Steinar Solhaug at han liker røffe forhold. Da er han på sitt beste. Det er jo ikke røffe forhold her. Det er ikke vanskelig forhold for hopperne. Selv om det er vanskelig for seere og publikum å se Steinar Solhaug her. 97 meter foran. Og går inn på fjerdeplass da med 83,8 poeng. Og så venter vi da på Kent Johansen fra Bekkelaget, som aldri har greid å følge opp etter juniorverdensmesterskapet og det fine han gjorde planlagt for 4 år siden. Når vi ser bort fra sølvmedaljen i Val di Fiemme. Ja, den kommer som et gledelig sjokk på oss alle. Han var på tredje i sitt store år, 89 her i Kollen, Kent. Da var han på plassen bak Kjørum da Jens Weisflo vant. 85 meter bare i prøveomgangen. Men dette er vel noe av det gamle ved Kent Johansen. Var det rundt 100 meter i underkant da? 100 meter på Kent. ...99,5 meter på Kent Johansen. Og enda har altså ikke juryen hatt noe møte om farten. Og det er Roar Gjøkelsøy glad for, med etter hoppet på 105,5 meter og klar ledelse. Kent Johansen da inn på annen plass med 91,8 poeng.
Ja, og vi venter da på start nummer 8, Bengt Heiestad, som vel falt fra en bronsemedalje i årets junior-VM i Harakoll. Han ble nummer 19. Og nå, Arne, nå er det litt lettere med tåka her. Nå ser vi nesten ned på deler av sletta. Ja, og vi ser nesten over til kongetribunen. Rundt 100 meter også på ung gutten fra Tomter. Det skal bli morsomt å se hvor mange nordmenn som kom med finaleomgangen. Det var 7 nordmenn som kom med blant de 35 på Lillehammer på torsdag. Det var på Heiestad. 97,5 meter. Og han ble trukket veldig for den avslutningen, Heiestad der. Går inn på femteplass da med 86 poeng. Alle vet jo at Knut Müller har et potensial, et stort potensial. Det har han vel ikke skikkelig fått fram i år. Han har vært bra i Europacup-renn, men i de norske mesterskapene for eksempel, så var han jo bare nede på 11. og 16. plass. Og alle vet nå at han er bakkerekordholder i Solvangbakken i Asker. 32,5 meter, men det må du øke her, Knut. Det skal bli rundt 100 meter. Det så så lovende ut, så ble han veldig oppreist på slutten, og jeg tror det er kortere enn for eksempel Klas Brede Bråten, som hadde 97,5 meter og ligger på tredjeplass. Han har en tendens til å bli stående litt oppreist, Knut Müller, nå. Ja, 95,5 meter på Müller. Og da går han inn på 7. plass med 83,7 poeng. Og da venter vi på talentet fra Nedre Sigdal, Frode Håre, som kanskje er den av nordmennene som hopper råst, som nærmer seg mest japanerne, altså når Frode Håre er på sitt aller, aller beste. Han hadde altså et meget godt annet hopp på Lillehammer sist torsdag. Og hoppet seg der opp til en 20. plass til slutt. Det er liksom ikke den skikkelige sverkurven, men det er vel rundt 100 meter? Ja da. Men Roar Jøkelshøy, altså suverent i teten med 105,2 poeng, 105,5 meter, 97,5 meter for Frode Håre. Og går da inn på en tredjeplass med 89,5 poeng. Og så er vi ferdig med den nasjonale klassen, og vi skal over til utlendingene og begynner med svensken Magnus Westman. Magnus Westman er av de svakere svenskene for tiden, noe 84,5 meter i prøveomgangen indikerer. Ja, det er ganske langt bak de beste nordmennene her. Det er også vidt over 90 meter. Ja, det var 90 meter akkurat. Og da blir han liggende sist, han. Passiv hopping er det, som dere ser. Han blir stående, han får aldri noen skikkelig flytestilling, og poengsummen er bare 74. 35 mann bare skal opp finalomgang, og da spørs det vel om vi får se Magnus Westman. Så verdensmesteren for junior i laghopping i år fra Finland, Kykkänen. Han ble verdensmester sammen med Paponen, Jussilainen og Ahonen, og hadde 100 meter i prøvehoppet sitt her i dag. Det er et godt hopp. Det er vel oppimot lengden til Jøkelshøy. 105,5 hadde han, husker vi. En halv meter kortere på finnen. 105 meter på Kykkänen. Svensken gir 18 han. Det synes jeg var i... Ja, det var i meste laget, og vi har dommeren ned på 16,5, ser vi. Går inn på annen plass, bare 0,2 poeng bak Roar Jøkelshøy. 105 blank på Kykkänen. Komovec fra Slovenia er da neste hopper etter at vi har studert nedslaget til finnen. Roar Jøkelshøy leder med 105,2. Kykkänen 105. Kent Johansen på tredje 91,8. Underkant av 100 meter på den slovenske hopper.
Verdensmester Petek er fortsatt plaget av ettervirkningen av den skaden han har gikk i Falun, og dette er ikke på det slovenske laget. Får 98 meter komovert, og går da inn på en fjerdeplass med 90,2 poeng. Vi venter på en ny svenske, Per Inge Tellberg fra Bollnäs. Her var det mye finnepins, Arne. Vi gjør det, både OL-pins, og fikk høre i går at Holmenkollpinsen fra 70-tallet står også veldig høyt nå i pris. Det er klart at svenskene hopper bedre. På Lillehammer på torsdag var det jo mange av svenskene som ikke kom med til første ordinære omgang. Men Tellberg her. Rundt 100 meter, Per Inge. Det er 5 meter bak Jøkelshøyde. 100,5 meter altså, ser vi. Ganske store variasjoner hos dommerne. 2 poeng på dette hoppet. Så mye skulle ikke forekomme. Går inn på en tredjeplass med 95,2 poeng. Nøyaktig 10 poeng bak Roar Jøkelshøy. Jekovic fra Slovenia. Har gått i 7,5 meter i prøvehoppet sitt. Som dere forstår, vi er altså i den usidede gruppe. Løpere som tidligere denne sesongen ikke har tatt verdenscuppoeng, ikke vært blant de 15 beste i noen av de 15 rennene som er arrangert til nå. Og Jekovic fikk 95 meter. Går inn på 12. plass da med 82,5 poeng. Start nummer 16 er Greg Buster fra USA. Han hadde 88,5 meter i prøvehoppet sitt. Da det lengste var 112 meter Kasai. Riktig nok så hadde de siste hopperne noe bedre fart. Kameramann her, det kan jeg bare fortelle dere. De står og ser på en skjerm som er åttende parten av det dere sitter hjemme, og den er i svart-hvit. Så jeg skjønner dere får bare... Dette var jo fint da, men dere får unnskyld eventuelt hvis ikke hopperen skulle ligge absolutt midt i bildet hele tiden, som vi er vant til når vi har norske kamerafolk. 80,2 poeng i 13. plass. Vi fortsetter med en ny slovener, start nummer 17, som er Robert Meglic fra, jeg tror han er fra Ljubljana, men har altså ikke tatt noe verdenscuppoeng tidligere i år. Det var et bra hopp. Ja, det er et av det lengste, jeg vil tro det er det tredje lengste hoppet. 105,5 har Roar Jøkelshøy, 105 blank har Kykkönen fra Finland. Ja, det er det tredje lengste, 103,5 meter. Jeg får håpe at ikke juryen får problemer når de beste kommer. Jeg syns Meglic, jeg syns Per Inge Tellberg er faretruende langt ned i bakken i forhold til de beste når vi sammenligner det som har skjedd i dag og det som har skjedd på trening tidligere i uka. Tredjeplass på Meglic, 102,4 poeng. Så Samo Gostisat, også fra Slovenia. Han var nummer 51 her i fjor, men dere husker fra Falun, han var jo meget god i lagkonkurransen. Og her er han lengst, og han er rundt K, og dette bare forsterker det jeg har sagt med farten. Skal juryen tørre å fortsette nå med å kjøre de beste med samme fart? 89,8 kilometer i timen har han på hoppet. 109 meter. Da er han 1 meter bak K. Og tar da selvfølgelig en klar ledelse med 109,1 poeng. Leder da foran Jøkelshøy, som har 105,2, og Kykkönen Finland 105. Ikke noe jurymøte, som vi forstår. Man går videre med Bayard fra Frankrike, og håper selvfølgelig på det beste her. Men vi må få lov til å være litt skeptiske når vi får disse lengdene, og vi vet at disse hopperne var 10 og 15 meter bak Espen Bredesen i går. Franskmannen hopper rundt 100 meter. Ja,
Dahl er jo vært et meget bra, en meget bra første omgang så langt. Det ikke til å komme forbi, men juryen og dommer og alle har jo selvfølgelig sikkerheten til åpne å tenke på først og fremst. 99,5 meter på Bayard. Og når vi får sveitserens karakter, den kommer der, så blir det 93,8 poeng og sjetteplass. Da skal vi ha en, en amerikaner, Bob Holm. Ikke familie med Terje Holm. Nei, det helt sikkert. Han strekker seg langt ned, og så opp imot 105 meter var det vel på amerikaneren. Som vi fortalte, så ble overrennet saltet. Det gir vel, ja, vi har sett hastigheten har ligget på like underkant. Han hadde 90,5 kilometer i timen, riktig nok, amerikaneren. 101,5 meter. Og der er han på 7. plass, som dere ser. Med 93,6 poeng. Vi har hatt svært få hoppere utenfor til nå. 6 over 100 meter, og til en sammenligning i fjor, i rennet som Niemann vant, så var det bare 9 i første omgang som var over 100 meter. Ja, 95 meter er det korteste. Det er det 2-3 hoppere som har. Men det forteller jo litt om det som har skjedd så langt. Ylipoli. Underkant av 105 meter på Ylipoli. Han var nummer 15 her for 2 år siden. Var ikke med i det finske landslaget på forsesongen i år. 101,5, like langt som amerikaneren på startnummeret foran. Han fikk 93,6 poeng. Skal vi se hva Ylipoli får. Han får 95,6. Nå skal vi ha 2 svensker, og vi begynner med Johan Rasmussen, den mest talentfulle av svenskene, og kanskje den som kan nå lengst, men 87 meter i prøveomgangen var vel ikke så veldig bra når Tellberg, som kom på nummer etter, hadde 103,5. Det er ikke 100 meter på Rasmussen. Det stående oppreist, som vi så. Per Inge Tellberg ligger altså på 6. plass med 95,2 etter et hopp på 100,5, og Rasmussen får 96 meter. Og inn på 15. plass da med 85,4 poeng. La oss ta rekkefølgen. Gost Isa leder med 109,1 poeng. Roar Jøkelsøy i Norge 105,2. Kykken Finland 105 blank. Og Meglitz 102,4. Og Tellberg er vi veldig spente på. 103,5 meter har vi sagt allerede i prøveomgangen. Total svikt i forsesongen når han tilbake igjen. Og hopper ikke så langt som han hadde ventet. Han har jo et veldig godt tak på denne bakken her i Oslo. Han var nummer 3 for 2 år siden. Og nå får han vel, er det rundt 103 meter? Ja, jeg vil tippe omtrent det han hadde i prøveomgangen. 101 meter, han slo altså 2,5 meter. Men allikevel en halv meter lenger enn broder Per Inge. Han går vel foran Per Inge? 95,9 poeng, ja. Og det er 2 plasser foran Ylipoli, ligger imellom der. Og ennåsvis 5., 6. og 7. på Per Inge. Pavel Beckert. Ny hopper fra Tsjekkia. En gang har Tsjekkoslovakia, det gamle Tsjekkoslovakia, vunnet her. Det var i 84 da Porcemek vant. Storhopperen Jiří Raška, konkurrenten til Bjørn Virkola, vant aldri i Kollen. En ny hopper er på gang, er det ingen tvil om det. Rundt 105 meter. Han skal trekkes mye for avslutningen hvis de norske dommerne ser det som skjer der nede. Ja, de gjør vel det, for de står vel i etasjen like over hos oss her. 106,5 meter på Vetsjet. Det er den nest beste lengden i dag. Går inn på 4. plass med 103,6 poeng. Og se hvor uenige nordmennene er. 17 på Sveen, 15 på Livland. Og det var altså veldig dårlig avslutning, det ser vi her. Hadde han ikke hatt kappene på støvlene, så hadde han vel falt. Men får altså 17 i stil, og det var for drøyt. Freiholz fra Schweiz. Ja, en elegant Clark Gable-bart, ser vi.
Og et veldig stygt fall. Oi. Men foreløpig fallet bra. Han kan det med å falle fra i Holt. Ja da, og reiser seg. Reiser hvertfall på hodet. Mistet ikke bevisstheten. Vanskelig å se fra vår posisjon hva som skjedde der. De får det om igjen her. Det... Ja, jeg kan faktisk ikke se på vår monitor, jeg, om hva som skjer. Selsen får veldig mye vind, altså det høyre skia går ned, og han får vind på den skia og blir kastet rundt på oversiden av skia. Men heldigvis så går Freiholt for egen maskin ut til siden. Her ser vi det, vi ser høyre skia. Ja, mister trykket der, og så balansen og... Måtte være noe med at satsen ikke var gjenfordelt på de to beina da han gikk ut, men dette jo andre som kan uttale seg bedre om når de ser dette senere. Men i alle fall et stygt fall, hvor sveitseren kom veldig godt fra det. Ja, da skal det vel kanskje prepareres litt, og muligens en prøvehopper før neste mann skal ut for. Det John Locker fra Kanada i så fall. Nei, det virker som de sender ut kanadieren med en gang. Her ser vi dette som skjer da. At han jeg tror også jo når jeg ser dette at det kunne virke som bevegelsene på hoppet kom alt for tidlig. Og det også noe av forklaringen på det som skjer med sveitseren. Men heldigvis så gikk det altså bra. Kunne virke som han slo venstre hånda der, men... Rennet går videre med John Locker. Det betyr at bakken så bra preparert at dette fallet til Freiholt ikke ødela noe i unna rennet. Kanadieren hopper bedre enn han har gjort hele vinteren. Han har altså ikke vært blant de 15 beste i et eneste renn. Faller ned rundt 100 meter. Akkurat nå så det mye oppløftende hopping, men det skiller jo ikke så veldig mye da. Det mange som ligger rundt 100 meter. 101 meter på kanadieren. Fortsatt ligger Roar Jøkelsøy altså med hoppet sitt på 105,5 på annen plass. 105,2 poeng etter Gostisa som leder på 109,1. 9. plass her på Lockyer med 93,9. Og da vi kommet over i den gruppen av hoppere som har verdenscuppoeng. Janne Veitinen tok en 15. plass på Lillehammer på torsdag. Følgelig fikk han ett verdenscuppoeng. Det kanskje ventet finnen enda lenger ned i bakken. Det var rundt 100 det også. Det blir en stor skillnad på lengdene, så det jo viktig å overbevise dommerne om at det stilmessig bra. 101 meter, samme som kanadieren. Vår neste mann er Helge Brendryen på 39, Øyvind Berg på 40. Og Øyvind vi spente på. Ja, vi spente på Brendryen nå, som har hatt en fin sesong. Han som har egen pins. Ja, han har egen pins. Denne hopperen fra Slovakia hadde 91,5 meter i prøveomgangen, og her hopper han langt bedre, mye bedre, rundt 105 meter, hopperen fra Slovakia. Ja, tåka den holder seg den, som dere alle kan konstatere, dessverre. 103 meter på Bilcik. Da går han... Skal vi gå inn på 5.-6. plass, vil jeg tro. Kanskje foran svensken Staffan Tellberg. Går inn på en 6. plass med 97,2 poeng. Jeshin fra Russland var nummer 23 her i fjor da Niemen vant. Og beste nordmann var helt nede på 14. plass, og det var Øyvind Berg. Dahl tyder jo på at det blir en mye mer oppløftende norsk innsats i år. Meter på russeren. Ja, det var mye over kuren der som tydde på at han skulle komme enda lenger ned i bakken, men hoppet vel litt for mye opp og fikk ikke den helt ideelle svevkurven der. Og 99 meter på Jeshin.
Det er i hvert fall godt over 10 meter lengre enn i prøveomgangen hans. Går inn på 11. plass med 94,1 poeng. Vi venter da på en japaner, den første japaneren, som er Sakurai. Skal ikke underslå at Kasai Harada, verdensmesteren, er to av de store favoritter i dag. Men det kan vel ikke bli firedobbelt her som det ble kombinert? Nei, det har jeg litt tro på. Rundt 100 meter på japaneren. Og da legger han i tilfelle på 12 meter fra prøveomgangen. Jeg vet ikke hvor vanskelig seerne har for å se sakte bevegelsene, men på vår monitor er det nesten umulig å se disse sakte bevegelsene. 99 meter fikk Sakurai. Og der kommer alle karakterene. 11. plass med 94,1 poeng. Så Gerd Sigmund da fra Tyskland. 92 meter i prøveomgangen. Kommet for fullt i år. Tyskerne har jo hatt en meget skuffende sesong. De har ikke laget på 11. plass i lagåpningen i Falun. Toma og Weisflog har totalt skuffet. Og Sigmund er en av de må stole på i årene fremover. Og her kommer han godt over 100 meter, tyskeren. Eller så vidt over, kanskje. Vi får se. Det er veldig vanskelig for oss å se nedslagene også. Så det blir enda mer usikkert enn vanlig. 99,5. Beklager den feiltagelsen. 11. plass med 94,3 poeng. Fortsatt Jøkelsøy på 2. plass. Martin Svagerko. En gang har han vunnet et verdenscuprenn. Tidligere juniorverdensmester. Vår nest beste er Kent Johansen nå på 17. Så Klas Brede Bråten på 19. Frode Håre på delt 19. Ja, Magne Johansen på 21. Jeg får si det samme her da, Jon. Dette er godt over 100 meter på Svagerko. Jeg tror faktisk det er opp imot 105 igjen. Jøkelsøy har altså det tredje lengste. Ja, 104,5 meter. Ja, nå står det 102,5 riktig nok her, men... Ja, vi får stole på teknikken her i Kollen. Går inn på 6. plass da, med 98,5 poeng. Det var spiker og teknikken som var litt uenig der. Spiker så 104,5. Reutelle fra Schweiz hadde jo en meget fin konkurranse på Lillehammer og endte på 9. plass og tok de første verdenscuppoengene denne sesongen. Mestrer han Kollen like bra? Det gjør han ikke. Nei, det var rundt 100 meter det også. Det gjør han ikke, sveitseren. De hadde jo seire her ved Schmid og Steiner i 73 og 74. 99,5 meter på Reutheller. Og går da inn på 18. plass med 92,8 poeng. Og en ny hopper som gjorde det veldig bra på Lillehammer, som venter vi på nå, sitter her på toppen. Det vil si Christian Moser var jo spesielt god i første omgang. Så vidt jeg husker så var han nummer 3 etter første omgang på Lillehammer på torsdag. Har gjort det godt i Europacup-renn tidligere denne sesongen. Og her hopper han også bra. Men fikk noen problemer med skiene, sånn litt over halvveis i svevet, og datt ned da et sted rundt 100 meter. Jeg lurte meg litt uenig med deg. Jeg trodde det var lengre, men... 103. Ja. 101. Vi hørte at de landet, men vi så ikke at de datt, sang Einar Rose. 96,9 poeng, 8. plass. Ja. Da har vi din venn, Andrea Scherer fra Tyskland. Og tyskeren. Ja, han er faktisk av de aller, aller mest beskjedene i dag, Scherer. Det er rundt 90 meter. Og hva sier treneren til Blackburn nå? Ja, treneren til Blackburn sier at Scherer ikke spiller mer denne sesongen. Men dette skjer i tyskeren. 88 meter bare. Og da har han ingen mulighet til å få noen finaleomgang her i dag.
bare 69,7 poeng på 32. plass. Martin Trons fra Schweiz vant jo dette tradisjonelle andagsrennet i St. Moritz. Etter det så har han ikke fått til mye denne vinteren. Og her blir det vel rundt 95 meter på sveitseren. Ja, vi nærmer oss Helge Brendryn på 39, Øyvind Berg på 40. Martin Trons først for 93,5 meter, ser vi. Stilkarakter er helt ned på 13, og da er det vanskelig for Trons, så han vil ikke være med noen finalomgang. Det er det forstått på lengden, og også på stilkarakterene. Så skal vi ikke glemme Frantis Rekiers fra Tjekkoslovakia, eller fra Tjekkia, som har 4 verdenscup-seire, og som var helt oppe på 4. plass her i Kollen i fjor. Og da jeg så trening i går, så er det mye som tydet på at Rekiers kan være på vei tilbake. Da må han oppe bedre. Det var under 100 meter. La merke til hastigheten hans var helt nede på 88 km i timen. Altså nesten 2 km mindre hastighet enn de som har vært best her i dag. 96 meter. Det kan jo ha skjedd et eller annet med glien i overrennet, for vi har hatt en del relativt korte hopp nå de siste. Flere under 100 meter. Får vi se om dette er en tendens når vi får nordmennene her. Vi venter på Helge Brendryn fra Moelven idrettslag. Hadde totalt mislykket prøvehopp, men la oss håpe at han finner tilbake til noe av det han viste i Falun. Så i hvert fall tidligere i en reportasje i dag at han var fornøyd med frokosten. På Brendryn og hastigheten igjen opp i 89,5 km i timen. Men ja, han kan vel ikke true de 4-5 beste her, Brendryn. 99 meter, da vil han gå ganske langt ned på lista, Helge Brendryn. Ja, spørsmålet er da om han kommer med til finalomgangen. 35 mann altså. Vi ser hvilket nummer han blir når Livland får satt sin karakter. Der kommer den, han er 21. mann nå. Og da spørsmålet, det er jo over 25 hopper igjen. Så får vi se på Øyvind Berg da, som var beste nordmann her i Kollen i fjor med en 14. plass. I tillegg til det så har han en 14. plass tidligere og en 12. plass. Hoppet altså veldig bra i prøveomgangen i dag, 110 meter. Sjuende plassen på Lillehammer på torsdag indikerer vel at Øyvind Berg er på vei oppover nå på tampen av sesongen. Og dere hører suset fra publikum, og dere kan ikke se, men det kan vi se, tusenvis av norske flagg. Ja da, det er så bra at han vil være med blant de 4-5 beste i hvert fall. Det var ikke 110 meter, men det var, så vidt jeg kunne se, drøye 105. Ja, det vil si at du har rett der, Karlsen, over 105 meter. Øyvind Bergs lengde venter vi på da, 105,5 meter. Det er den samme lengde som Jøkelsøy, som ligger på annen plass. Han får høye stilkarakterer. Og går inn på annen plass med 107,2 poeng, nøyaktig 2 poeng foran Jøkelsøy. Og 1,9 poeng bak Gostisa, som fortsatt leder rekkefølgen altså. Gostisa, Slovenia, 109,1. Øyvind Berg er 107,2. Roar Jøkelsøy på tredje, 105,2. Kykkenen på fjerde, Pavel Vetsjet på femte og Meglitsch på sjette. Og så Amann på Lillehammer på torsdag. Okabe fra Japan. 96 meter hadde han i prøveomgangen, og så går han inn igjen av en eller annen grunn. Jeg vet ikke hvorfor. Er det vind i oppdrift de venter på, eller? Nei, da ville han blitt sittende der, tror jeg. Men nå kan det jo ikke være noe grunn til, når de ikke forandret noe på farten tidligere, ja, og disse lange hoppene på 109 meter. Nå fikk jeg høre noe ikke du fikk høre, Jon, nemlig at det ligger et brilleglass et eller annet sted i bakken, som gjør at de venter. Om det der brilleglass, det må jo være tilløpet da. Ja. Det er den beskjeden vi fikk. Grunnen til at Okabe trekker seg tilbake der. Ja, for det kan ikke være Frajo Sveiseren som falt, for han brukte ikke briller. Ja, kanskje han mistet noe
altså et, altså ikke vanlige briller, men, men disse hoppbrillene, at det var Erno fra Frajos som han har mistet? Ja, jeg vet ikke, men det jeg vet at det veldig morsomt med japanerne, ikke bare i kombinert, men også i hopp. De har hatt en spesielt god sesong, japanerne, og foran OL der, og foran det som skal skje på Lillehammer og utover, så synes jeg det morsomt at de har et så sterkt landslag. Familien Braut i aksjon. Og jeg har hørt at også Bubo, som jo var uglen fra Falun, skal være her. Ja, her ser vi det. Er det, det er vanlige solbriller, det er ikke det? Ja, det må være en meget dyktig kameramann hos NRK som har funnet det. Dette glasset vi snakket om. Nå ser jeg en kar som tusler seg opp akkurat i overgangen der nede for å få opp det. Her kommer han, ja. Litt kjedelig er det jo for Okabe som blir plaget i konsentrasjonen. Ja. Kanskje du har rett allikevel, Karlsen, at det er fra, fra hjelmen fra brillene til Sveitseren som falt så dykt, eller falt her tidligere. Det kan jo være en av de siste hoppene som bare har mistet det. Ja. Det er jo ganske stor hastighet her nede, da. Men ok, vi skulle være klare for Takanobe Okabe fra Japan. Start nummer 41. Eller kommer det en prøvehopper? Ja. Det ser det så ut som det gjør. Ja, det gjør det. Ja, det går fortsatt bra. Vi var også skeptiske da Godsistad ganske tidlig fikk 109 meter. Men juryen fortsetter altså med samme fart. Jeg nevnte dette med farten på en del tidligere løpere. Øyvind Berg hadde en bra fart, han over 90 km i timen. Og vi vet jo fra reportasje tidligere i dag, og vi har jo sagt det tidligere i vinter, at hopperne, for å få en viss nærhet til det hele, så er det pålagt av Trond-Göran Pedersen å stelle skiene sine selv. Så ingen serviceperson gjør jobben som, som tilfellet har vært de siste årene. Gutta må selv drive med sine egne ski. Jeg tror til og med de må pusse tennene selv, ja. Ser ikke bort fra det. Nei. Og da skulle vi være klare for 41 Okabe. Vi har altså Gostisa, Slovenia i teten, 109,1 poeng. Øyvind Berg, 107,2. Roar Jøkelsøy på tredje, 105,2 poeng. Og etter disse så må vi veldig langt ned for å finne neste nordmann. Og der har vi japaneren. Etter japaneren skal vi få en kommentar til Berg, men denne flotte innsatsen på Lillehammer vil han ikke kunne gjenta, og dette forteller litt om hoppsporten og hvor fascinerende det er. Japaneren kommer neppe med til finaleomgangen. Landet på rundt 90 meter bare, Okabe. Og Øyvind Berg, vi har med deg en kommentar til hoppet på 105,5 meter som har ført deg opp på en annen plass til nå. Ja, det er villige hoppinga. Jeg ble litt langt fremme, derfor hang skia litt over kul, men jeg er i form nå. Det er villig at jeg kommer litt. Og du hopper bestandig bra i Kollen, Øyvind. Ja, jeg skal hoppe enda bedre i siste hoppet. Takk skal du ha, lykke til. Jo, takk. Yasusaki fra Japan hadde 90,5 meter bare i prøveomgangen. Meget god hopping i lagt i på japaneren, men her i likhet med Okabe så faller han ned langt opp i bakken. Ja, man skulle altså bortsett fra Øyvind Berg da på 105,5 der, så skulle nesten tro det har skjedd et eller annet, enten med oppdrift eller med fart eller hva det nå er. Han hadde 89,2 km i timen, Yasusaki, 93 meter bare. Jeg tror Øyvind Berg er i form nå, han liker Kollen, det er det samme hastigheten, det er ikke snakk om vind. Bare nummer 35, og da er han altså, ja, hvis vi sluttet nå så var han med i finalegangen, men det gjør vi da ikke, for her kommer Nicolas Jean-Prost, som hadde 100 meter i prøveomgangen. Og som er med på dette meget sterke franske laget. Og fransmannen, nei, rundt 85 meter, det ble... For ikke å si 95. Beklager hun. Finnene gjorde jo dårlig i Falun, det husker alle, men det verste for finnene der borte, det var liksom denne fornedrelsen, ydmykelsen, at de ble slått av franskmennene i laghoppingen. Det greide ikke det finske publikum hjemme å svelge. 93,5 meter, 78,9 poeng.
Ja, det var vel en feiltrykk der på 10 i stil. Det var jo bedre enn som så. Og da det Stefan Synd fra Schweiz som faktisk var nummer 5 her i fjor, men som akkurat nå ute av form. Vi ser det her, han får ingen skikkelig svevkurve, går alt for lavt og faller ned alt for langt opp i bakken. Flaggene henger rett ned, men det har jo gjort hele første omgangen. Så jeg kan ikke se at forholdene på det området har forandret seg noe særlig. 90,5 meter. Og det betyr jo at Synd ikke får noen finale opplevelse her i dag, og ingen gjentag så det som skjedde for ham i fjor. Det Synd for Stefan. 75,2 poeng. Vi har nevnt dette med svenskene som på vei tilbake. Staffan Tellberg ligger altså på 10. plass, og Mikael Martinsson tradisjonelt den beste svensken. Per Inge på 13. plass. Men han får ingen svevkurve, Mikael Martinsson, og heller ikke han kommer til noen finaleomgang her i dag. Svak hastighet på Martinsson, helt nede på 88,8 km i timen. Og hvis vi tror at en kilometer her, sånn sirkus, gir 4-5 meter, så har vi vel illustrert dette med farten. 89 meter bare på Mikael Martinsson. Som altså hadde 101 meter i preomgangen, 39. mann med 71,6 poeng. Det er 20 hopper igjen, og det er mange interessante på toppen nå. Matjas Sopan fra Slovenia har vært med i mange år. Var jo en av Vegard Oppås hardeste konkurrenter i 87 i Oberstdorf. Er skadet noen år og tilbake igjen. Ja, rundt 95 meter. Og nå synes jeg det noe lettere, Jon. La oss håpe at tåka nå siver bort, og vi får en skikkelig avslutning her i første omgang, og ikke minst i finaleomgangen. Og la oss ikke håpe at det nå har skjedd noe med vindforholdene, at det kommer vind bakfra som trykker hopperne ned. Det er veldig vanskelig for oss å se herfra, for vi ser ikke noe. Ja, det kan tyde på at det en vind med bakken faktisk. Den veldig svak riktig nok, men vi ser en vindmåler der oppe. Ja, vi ser den også her. 80,6 poeng og 33. plass på Tropan. Så Heinz Gottin fra Østerrike. Det var 2 verdenscupseiere, begge i Trondheim. Hatt mange fine renn her, og han gjør et meget godt hopp. Gottin. Opp imot 105 meter. Og nå kan vi fra vår plass se Gottin gjennom overgangen. Og må ikke bare se på monitor her. 103 meter, det samme som Bilsik som ligger på 8. plass. Og går inn på 6. plass med 102,7 poeng. Men fortsatt ligger Øyvind Berg på 2. plass etter Gostisa. Roar Jøkelsøy på 3. med 105,2, Øyvind 107,2 og Gostisa 109,1. Så en veteran, Farma, nummer 2 her i fjor, men plasseringer i Kollen langt tilbake på 80-tallet. Og dette et godt hopp av Farma. Og det svinger i hoppsporten. På Lillehammer kommer han ikke med til finalomgangen. Her han en av de beste til nå i første omgang. Ja, opp imot 105 meter på Parma også. Flott hastighet har han på hoppet. 104 meter. Det 1,5 meter bak nordmennene som ligger på 2. og 3. plass. Går inn på 5. med 104,6 poeng. Synes det varierer for mye. Det ikke et hopp. Det jo 2 forskjellige hopp når man gir 16 og 18,5. Så Ernst Vettori. Og Ernst Vettori et interessant fenomen når det gjelder Kollen. Her han blitt nummer 66, her han falt på hoppet, og her han vunnet 2 ganger, Ernst Vettori. Men nå han for beskjeden, Ernst Vettori. Lander på rundt 95 meter bare. Holmenkollmedaljen har han. Fra 2 år tilbake. Og lengden til Vettori, som har svagt hastighet, lav hastighet, jeg må si det med 88,5 km i timen. 94,5 meter. Han ganske lett da, og det kan vel være en grunn til hastigheten. Han får helt nede i 14,5 av dommerne. Det betyr at han ikke går til noen finalomgang. Der har man det altså, falt på hoppet har han gjort en gang, vært nummer 66 en gang, og da kommer han ikke til finalomgangen. Og så verdensmesteren i normalbakke, Harada fra Japan. Han var nummer 12 her i fjor. Harada.
Dette er noe helt annet enn landsmennene som vi har sett. Men det var ikke så langt som de to nordmennene på 105,5. Har vært med tidligere på slutten av 80-tallet her, uten store plasseringer. Og hva blir lengden og plasseringen nå? På Harada, verdensmesteren, han får 102,5 meter. 3 meter bak Berg og Jøkelsøy. Nei, se den dømmingen da, jo 19 og 16,5. Her må det gjøres noe. Det holder jo ikke et sekund. Går inn på sjetteplass med 104 poeng. Kunne det være riktig, eller er det feiltrykking? Ja, vi må jo stole på det som kommer på skjermen, så er det håpløst å kommentere. Lonardi fra Italia, vinner av storbakken i Lahti. Dette står vel i stil med det han har gjort på trening. Han har ikke funnet seg fullt til rette her i Kollen. Falt ned rundt 95 meter, Lonardi. Hadde bare 80 meter i prøveomgangen. Ja, 95,5 meter foran nå. Vi ser på dømmingen nå. Nå er den så langt i jevnere. Ja, det skulle bare mangle om noen nå var høyt oppe på det hoppet. Det var jo et 15-16 hopp. 87,2 poeng og 30. plass. Vinner i Lahti, sannsynligvis ikke i finaleomgangen her i Kollen. Og så får vi finnes beste denne vinteren, sett under ett. Vi er inne i den virkelige gruppen, altså de 15 beste i verdenscupen. Hakala har aldri likt seg spesielt godt her i Kollen. Kom ikke til finaleomgangen i fjor. Og det gjør han vel i år, men var det 100 meter? Ja, i hvert fall veldig rundt. Kanskje en halv meter under. Eller noe. 99 meter foran. Ja, farten er bra på Hakala. Du var inne på noe med denne bakvinden. Jeg tror du må ha et godt poeng der. For normalt vil ikke Hakala være 10 meter bak Gostisa. 17. plass med 95,1 poeng. Og så en ny nordmann. Lasse Ottesen fra Aurskog Finstadbru. Han var 24. mann her i fjor, Lasse. Det er gått litt tregt for Lasse fra de norske mesterskapene. 97 meter i prøveomgangen. Ja, han får mye ut av et hopp. Han står jo veldig oppreist. Han får ikke den elegante flytestillingen, men det er vel ikke 100 meter? Nei, jeg vil tippe rundt lengden til Hakala, som var 99, kanskje enda litt kortere. 97, ja. Og ikke alt for høye stilkarakterer, og det betyr vel at Lasse ikke er i finaleomgangen når han er nummer 30 nå. Nei, for vi har igjen 12 oppere. Og ja, vi har igjen 14, for vi har to nordmenn som skal opp på nytt. Det er det selvfølgelig. Ja, og Høllvart skal vi da ha her på toppen. Martin Høllvart, 2 ganger sølv i fjor i OL. Det Arne nettopp sa for nye serie, Stein Gruben og Terje Oppheim, nummer 1 og 2, de må opp om igjen fordi at farten ble økt da etter at de hadde hoppet. Nei, 95 meter pluss litt grann kanskje. Og da snakker vi altså om nummer 3 her i fjor, i hans store sesong. 94,5 meter på Høllvart. Da er det ikke noe finaleomgang på han heller. 36. mann på 83,8 poeng. Og så Bjørn Myrbakken. Bjørn Myrbakken, 101,5 meter i prøveomgangen. Nummer 12 er han i verdenscupen, Bjørn Myrbakken. På mange måter så slo han jo gjennom internasjonalt her i fjor, da han ble nummer 18 og nest beste nordmann. Fortsatt har vi nordmenn på annen og tredje plass. Nei, han er ikke i form. Vi ser det på kroppsføringen til Myrbakken, at det er ikke den samme Myrbakken som vi hadde før jul, like etter jul, da han sikret seg så mye verdifulle verdenscuppoeng. For 96 meter. Og da er finaledeltagelsen, ja, jeg tror vel neppe han da kommer til finalen. Det kan vi vel forslå at han ikke gjør. 87,4. Men vi må glede oss over Øyvind Berg og Roar Jøkelsøys fine hopping. Fortsatt nummer 2 og 3 etter Gostisa.
Kykken Finland nummer 4, Parma nummer 5 och Harada nummer 6. Och Jens Weissflog har vunnit här 2 gånger och prövohoppet kunde tyda på att han liker sig speciellt gott i kollen för det var på 106 meter och det blir ett gott hopp igen på Weissflog. Det är över 100 meter så vitt jag kan se. Men det är alltså då eventuellt hvis det är 100 meter 9 meter bak ledande Gostisa. 100,5 meter. Og skal vi få det siste da? Jeg synes det varierer alt for mye fra 16 da. Jeg må ha lov til å si det. Går inn på 11. plass med 97,2 poeng. Og da er det klart for franskmannen Steve Delop, 10. mann i verdenscupen. Han var nummer 20 her i fjor. Ja, Kent Johansen på 26. plass, Helge Brendryn på 27. Rundt 100 meter, det er altså dødt i bakken. Ingen oppdrift, og den vinden som kommer inn her, den kommer tydeligvis inn fra siden på en eller annen vond måte for hopperne. 99,5 meter på Delop. Halv meter lengre enn Brendryn. Går inn på 17. plass med 95,3 poeng. Østerrikeren Werner Heim sitter her. Han hadde 104,5 meter i prøvehoppet sitt i dag. For 4 år siden var han her og ble nummer 13. Og noe bedre har han aldri prestert i Kollen. Over 100 meter på Werner Heim. Men det er jo imponerende, kjempegod hopping av Roar Jøkelsøy. Vi får ikke understreket det nok i dag. Ligger på 3. plass. 101,5 meter på østerrikeren. Og går inn på 10. plass med 100,1 poeng. Det betyr altså at Kent Johansen og Helge Brendryn, som nå er 28 og 29, er på vei ut av finaleomgangen. Ja, for vi har mange gode igjen. Stefan Horngacher fra Østerrike er en av dem. Annen mann her for 2 år siden i Kollen. Etter han Mollard Frankrike, og så Espen Bredesen. Så bra at han vil være blant de 4-5 beste her, Horngacher. Han var nummer 8 på Lillehammer. Hadde altså 106,5 meter, som vi sa, i prøveomgangen. Og nå får Horngacher 108 meter. 1 meter bak Gostisa, meterverdien er 1,4. Får han da 1,5 poeng mer, eller et halvt poeng mer hos hver av dommerne, så går han forbi, og det ser vi her, ja. 111,2 poeng, og i ledelse. Og han er 2,1 poeng foran Gostisa. Og det er 6 hoppere igjen da. Pluss de to ja, første nordmennene. Ja, for all del. Didier Mollard fra Frankrike. Gjort mange fine renn i det siste. Men ingen franskmann har til nå vunnet et renn i verdenscupen. Men Mollard er godt på vei. Jeg tror det er lengst opp i dag. Ja, det var Didier Mollard. Rundt tå, og se hvordan han er. Rundt 110 meter. Og vi ser igjen, han får en eventyrlig løft. Vift på skiene. 110,5 meter, så vidt jeg kan oppfatte, spiker. Det er lengst det. Nydelig nedslag. Hva får han? Får han opp imot 18 for dette oppe? Ja, her ser vi det. 3 ganger 18,5, 18, og vi venter på den sveitsiske dommer. Og vi venter på Espen Bredesen. Ja, det går vel klart i ledelse med Mollard. Og dere hører kanskje publikum som allerede nå har begynt å rope på Espen Bredesen. 19 av sveitseren. Ja, 116,2 poeng. 5 poeng får han Horngacher. Og Espen Bredesen har jo vært veldig jevn her. Stadig vekk over 110 meter.
vant sitt første verdenscuprenn på Lillehammer, årets verdensmester I Storbakke. Og så kommer han. Får mye ut av et hopp som synes å ikke være helt fullkommet. Ja, det var rundt blengden til Molar, 110, 110 og en halv. Og kongen gleder seg. Vi ser dronningen også. Og det tre meter, så vidt jeg kan oppfatte. 107 og en halv bare. Da han 4,2 bak på lengden, men han skal vel ha nesten like bra stil. 113,5 poeng og inn på annen plass. Ja da, 2,7 bak, og vi har 19,5. Og helt ned til 18. Den tyske dommer har dømt merkelig lenge I dag, og gir altså 18 her. Og jeg synes, selv om jeg selvfølgelig ser dette med norske øyne, så det et 19 opp. Da vi nordmenn på annen plass, på femte og på sjette. Så Kristoff Dofner, som merkelig nok ikke hoppet prøveomgangen I dag. Og det et langt hopp på Dofner. Men det vel rundt 105? Ja, det kortere. Rekkefølg, Molar, Bredesen, Horngaker, Gostisa, Øyvind Berg på femte, Jøkelsøy på sjette. 105,5 meter på Dofner. Samme som nordmennene som ligger på femte og sjette plass. Og går inn på sjette med 105,2 poeng. Det det samme det som Jøkelsøy. Men ett poeng bak Øyvind Berg etter disse stillkarakterene fra 16,5 til 18. Og da skal vi ha Jaroslav Sakala fra Tsjekkia, en av de beste hopperne I år. Har ikke vunnet et renn I normalbakke. Hans verdenscupseire, begge kom I Kolm I skiflyvning. Ja, det godt på Sakala, men jeg tror ikke det så langt som Espen. Og så det blafferende ski der, og det mer å trekke. Det bør ikke være særlig mer enn 18, og så får vi lengden. 1,5 meter bak Espen Bredesen. 106 meter på Sakala. Og så får vi stor sprik gjennom stommerne fra 18 til 16,5, så vidt jeg kan se. Går inn på femteplass med 107,4 poeng, plassen foran Øyvind Berg. Bare 0,2 poeng foran. Og det fire hopper igjen. I denne første omgangen, hvor juryen var sterke som holdt på farten da man fikk lange hopp. Og Kasai, lengst I prøveomgangen I dag, 13. mann her I fjor. Og så kommer kroppen mellom skiene, og så det... Ja, det rundt 110 meter. Ja, jeg trodde faktisk det skulle bli det lengste, men han skar fort ned der. Men et glimrende hopp det jo av japaneren. 107,5 på Espen, 110,5 på Molar. Var det et sted mellom der? Ja, det foran Espen, en halv meter foran Espen Bredesen. 108 meter altså. Og det 7 tideler bedre, og da skal vi se, det vel foran Espen, ja. Det 7 tideler foran Espen. 114,2 poeng, og her det jevnt. 116,2 på Molar, 114,2 på Kasai, og 113,5 på Bredesen, 111,2 på Horndag. Og de 7 tideler, de tar han altså på lengden. Stilen var lik for de to siste hopperne, eller for Bredesen og for Kasai. Og så Goldberger, ledende I verdenscupen. Får ikke den høyden, Goldberger, men klarer å drive det bra ut, også opp imot 110 meter. Jeg tror dette kan være kortere enn Espen. I hvert fall ikke lenger, 107,5 hadde Espen, husker vi. Halv meter bak, da han 7 tideler bak. Da må han ta Espen på stilen. Han må ha ett poeng da. Og da skal vi få den poengsummen. Han bak Bredesen. 110,8 poeng og femteplass. Og Espen Bredesen, gratulerer med hoppet. 107,5 meter, du nummer 3 og en kommentar. Nei, jeg fornøyd med plasseringen, men jeg følte jeg hadde mer å gi på kanten, men jeg håper jeg får til neste gang. Det ikke noe vanskelig forhold, Espen. Vi lurt på det, i og med at lengdene gikk ned etter hvert. Nei, det ikke noe problem helt, det glimrende forhold I dag. Hvordan ser du på dette? Nå ligger du altså 2,7 poeng bak Molar foran siste omgang. Nei,
Det er klart, det er ikke mye. Det blir jevnt til neste gang også. Jeg skal gjøre mitt beste, så får vi se hva det blir. Takk for det, Espen, og lykke til, for her kommer Stein Gruben, er det vel? Ja, Stein Gruben, og da har vi et hopp under 100 meter, under 95 meter. Det var altså Stein Gruben og Terje Oppheim da, som var de to første, og så ble det stoppet dørrene for å øke farten, og det kan vi takke juryen for jeg synes det har vært en bra første omgang så langt, 91,5 meter på Gruben. Og det betyr jo at Gruben da ikke hopper noen finalomgang i dag, for det er 58. plass på Steiner Gruben. Med 75,1 poeng. Vi har altså Espen Bredesen på en tredje plass. Vi har Øyvind Berg på åttende. Vi har Roar Jøkulsøy på en niende plass. Hvis vi går videre nedover lista. Og vi har Terje Oppheim igjen, som da avslutter denne første omgangen, hvor vi har sett veldig mye god hopping. Og så er Kent Johansen nummer 35. Og hvis ikke Terje Oppheim hopper bedre enn Kent, så blir Kent med. Det gjør han nok. Kent blir med Terje Oppheim, ser finalomgangen fra tribunen. Men Helge Brendryn ble nummer 36, var første mann som ikke får være med. Ja, vi skal jo tilbake til hvem som ikke kom med. Det var mange gode hopper også i dag som ikke kom med til finalomgangen. 91 meter bare på Oppheim. Lave stilkarakterer ser dere. 12,5, 13,5 og 14. 59. plass med 74,4 poeng. Vi stilte altså en del spørsmål i dag til juryen, til juryformannen McCormack, om det var riktig å fortsette med farten etter disse lange hoppene, da først og fremst Dag og Stisa og en del andre, og det var det. Det var det, de har gjort det riktig, fikk altså lengste hopp bare en halv meter over K, 4 meter bak bakkerekorden, og det er vel ikke noe som tilsier at man ikke skal kjøre med samme fart også i finalomgangen. Alt ligger altså til rette for en meget spennende finalomgang. Bredesen, som har vært veldig jevn de siste rennene, som det et øyeblikk i tvil om det kanskje kunne bli litt for mye fart, slik at man måtte hoppe om igjen, fordi at lufta i bakken har variert fra å komme litt forfra til litt bakfra, men det holdt veldig fint. Vi fikk mange lange hopp, og jeg koset meg virkelig. Og du mener kanskje også nå at man bør holde på den samme farten i andre omgang? Ja, jeg mener jo det. Når man ikke har hoppet særlig lenger, så bør man gjøre det bare for å få den stemningen som skal være, og den festen som et skirenn skal være. Hva synes du om dømmingen? Arne Scheie stilte spørsmålstegn ved enkelte anledninger. Ja, jeg har bare så vidt kikket da på tavla når jeg har sett den, og det er jo på slutten av den første omgangen. Og det har vært noe ujevn dømming. Det er i hvert fall en dommer som har ligget veldig lavt i forhold til de andre på gode hopp, så det vil nok bli tatt tak i etterpå, tror jeg. Ja, er vi kanskje ikke flinke nok til å skolere dommerne? Jeg vil jo si at i Norge har vi vært relativt flinke. Jeg tror nok at en del andre land ikke har gjort jobben så skikkelig som man har gjort i Norge. Så jeg er vel ikke spesielt redd for de norske dommerne. Mener du at Holmenkollbakken nå fullt ut tilfredsstiller kravet til en storbakke? Ja, jeg synes det. Etter den siste utbyggingen så får vi lange, flotte hopp, og jeg synes absolutt det. Og hvem vinner? Jeg tipper norsk. Espen Bredesen. Ok, det er bra at vi er optimistiske. Tilbake til Jon Arne. Geir Ove Berg er bestandig optimistisk. Og vi gleder oss til denne finalomgangen. Og nå er tåka borte fra Kollen. Og vi speider utover. Og tusenvis, de tusenvis har tatt turen hit opp til dette som er noe av det store i norsk idrett, og for mange så vil vel ledelsen til Molar være overraskende etter første omgang, men det er altså en meget, meget god hopper. Og her har vi ham da, 110,5 meter på Molar. Han var bare 20 andre mann her i fjor. Han hadde bare 22 førsteplasser i VM i år. Og jeg kan gjerne sitere meg selv på det at dette er noe av det som gjør hoppsporten så fascinerende, at det er så mange som er med, og det vipper sånn fra, det er så lite fra fiasko til suksess her. Blaffer energi hadde han, og han fikk gode karakterer. Siste inntrykk hos dommerne er jo viktig, og det nedslaget, det kunne ikke du gjort, Peder Karlsen. Nei, det hadde ikke vært lett. Og disse litt blaffer energiene, det er jo kanskje vanskelig for dommerne da, som står på siden og ser like godt som det TV-kameraet har fanget opp her i disse repetisjonsbildene. Dessuten så ser jo ikke dommerne hopperne i langsomme bevegelser, eller slow motion som det heter på godt norsk. Vi hørte altså at Geir Ove Berg var inne på noe av det samme som vi har vært inne på, nemlig at
Det var spørsmål en gang i første omgang om det ble gitt for god fart, men det har blitt en veldig fin første omgang, langt bedre enn det McCormack og vennene hans stilte i stand på Lillehammer i første omgang på torsdag. Det ble jo et veldig kjedelig renn. Kasai er bestandig interessant å se på. Se hvordan han går ut her, overkroppen nesten mellom skiene, og så en herlig avslutning. Han minner meg jo faktisk mye om den hoppingen som Torgeir Brandtzæg sto for på begynnelsen av 60-tallet. Brandtzæg var jo også enormt dristig, og jeg har bilder hjemme hvor jeg ser Brandtzæg ligger med hodet mellom skituppene. Så det er helt klart at den nye V-stilen er som, hva skal jeg si for noe? 99,5 meter hadde han i første omgang. En av de fire nordmennene som er med i finalomgangen. Japan, Frankrike har aldri vunnet her i Kollen og kan altså oppleve det i dag. Siste norske seier kom i 88, Erik Johnsen og Kent Johansen opp imot 100 meter. 99,5 meter i første blir i annen omgang. Til hvilken lengde, Jon? Det skal jeg fortelle deg med en gang jeg får den. 97,5 meter nå, slo av 2 meter altså. 14 og 16,5, det er jo to hopp det, to forskjellige hopp. Og de karakterene skal ikke gis på samme utøver. 178,3 poeng har han sammenlagt. Bruno Reuteller da fra Schweiz, som var nummer 9 på Lillehammer og tok sine første verdenscuppoeng der. De snakket jo i pausen med Walter Steiner. Oppfattet jeg Steiner rett, så virket det som han ikke hadde fått noen henvendelse fra det sveitsiske skiforbundet om å hjelpe dem. Han bor jo nå i Falun, snakket jo godt svensk. Vi så at Bruno Reuteller fikk litt problemer underveis, men strakte seg likevel opp mot 100 meter. Her så vi problemene hans. Og går på mot slutten her. For 99 meter nå. 184,4 poeng og ledelse. Det var nok litt tidlig der, Reuteller, da han gikk ut fra hoppkanten. Og vi er kommet til Bayard fra Frankrike. Han falt ganske stygt på Lillehammer i prøvehopping der, men er altså restituert og gleder seg sikkert i dag over den ypperlige franske innsatsen. Tre mann i finaleomgangen, og de har altså lederen Molard. De slo finnene i laghoppingen i VM. Det ergret, som vi sa i første omgang, det ergret finnene skikkelig i Sverige. Dette ble korteste laget på Bayard. Han slo av fra sine 99,5 i første omgang. Og 93 meter bare nå. Og stilkarakterene også, helt nede på 14. En bedre hastighet på Bayard enn i første omgang. 172 poeng, det er bak Kent Johansen. Start nummer 20, Robert Holm fra USA. Svært sjelden han har vært med i noen finaleomgang denne vinteren. Har ingen verdenscuppoeng og vil ikke kunne greie, tror jeg, å hoppe seg opp blant de 15 beste i dag. Oi, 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 stygt fall igjen. Så faller han veldig fint nedover, dette kan de. Og jeg tror ganske fort han kan reise seg opp hvis han ikke fikk slått lufta ut, og det gjorde han ikke. Og publikum er lettet. Får det om igjen. Det skjev han også ut fra oppe, ser vi, og jobber voldsomt for å komme ned på skiene. Spørs om vekten var skikkelig fordelt på begge beina da han gikk ut fra hoppet. 65 meter landet han på. Og det kan jo ikke bli stilkarakter mer enn på én, og det er for så vidt uinteressant, for han blir vel antagelig nummer 35 i dag. Han hadde et sånn ekstra opp der på et sted mellom 5 og 10 meter, faktisk, fra han landet første gang. 26 er John Lockyer fra Kanada. Ja, kanadieren snuser på 100 meter igjen. Han hadde, som dere så, 101 i første omgang. 100 meter jevnt nå, da går vel kanadieren i ledelse foran Reuteller, som har 184,4 poeng. Ja da, 187,43 poeng foran Reuteller.
Ja, vi går da videre med Hitoshi fra Japan. Okabe og Yakusaki ble altså slått ut. Og det var ganske sensasjonelt etter det som har skjedd siste uke. Rundt 100 meter igjen. Hadde 99 første som vi så. Trent det samme nå, 98 og en halv. Og stilkarakterene får vi fra 15,5 til 17,5. For å ta ledelsen med 188 poeng, 0,6 poeng foran Lockyer. Kent Johansen nå nede på fjerde. Og vi fortsetter da med Yeshin fra Russland. Yeshin var 25. mann her i fjor, og han må nok hoppe litt bedre enn i første omgang for å forsvare den plassen. Og dette er mellom 95 og 100 meter. Det så veldig bra ut over kulen der. Det er fortsatt helt dødt nede i bakken. Det blåser litt over kulen. 97,5 meter nå. Man kan jo si som den tyske dommeren at han er konsekvent lavt på de fleste. Går inn på tredjeplass med 184,6 poeng. Og så får vi fra Tyskland da Gert Sigmund. Ser at han er med 28 etter første omgang. Det er de 15 beste i dag som får verdenscupår. Ja, det er beste hoppet. Beste hoppet i annen omgang, og tyskeren tar ledelsen. Og han, jeg tror han øker med inn på 5 meter, ja. Fra Sveve i første omgang her i Kollen. 105,5 meter. Og vi ser allerede at svensken er på 18 her. Liveland er på 18, den norske dommer. Og klar ledelse med 201 poeng jevnt. Så får vi se hvor langt han klatrer opp med det, Sigmund. Vesa Hakala fra Finland. Hakala var bare nummer 37 her i fjor. Fikk altså ikke hoppe finaleomgangen i fjor. Og der går Hakala ned til 105 meter i en bakke hvor han aldri har gjort det spesielt godt. ...104 meter for Hakala. Da skal han gå inn bak Sigmund Tvel. Som har 201 poeng. 199,7 poeng er inn på annen plass. Da skal vi ha første svenske, som er Per Inge Tellberg. Han var med 28 her for to år siden. Bedre har han aldri hoppet i golven. Nå tror jeg han kommer til å gjøre sin beste innsats noensinne her i Oslo. 103 meter foran. Skal vi tippe han går inn på tredje plass sammenlag? Det gjør han, ja, med 196,4 poeng. Og så er det 25 hopper igjen. Da skulle jeg vel egentlig ha ordene mine på hånd. Steve Delop fra Frankrike. Krysser skiene. Men det er et godt hopp. Og rundt 105 meter. Og det er ingen overraskelse. Han var nummer 6 på Lillehammer og er en av verdens beste hopper i år. 104 meter foran. Hos disse gode hopperne så har vi en tendens. Den ser vi. De legger på her i annen omgang. Hastigheten er omtrent som i første omgang. Rundt 89,7 kilometer i timen. Og ny mann på tredjeplass. 198,4. Sigmund Tyskland leder på 201. Foran Hakala Finland 199,7. Og Delop Frankrike 198,4. Så Raimo Ylipoli fra Finland. Kommer fra Nordfinland, fra Rovaniemi. En kjent hoppfamilie, en kjent kombinert familie er denne Ylipoli-familien.
Ja, da, det oppimot 110 meter. Nå blir det tøft igjen. Vi må ha lov til å stille spørsmålet om det for god fart. Hadde 101,5 i første og legger vel på en 7-8 meter. 107 meter på finnen. Da tar han ledelsen. Får 203,9 poeng. Leder altså 2,9 poeng foran Gert Sigmund fra Tyskland. En ny finne sitter på toppen, mens vi ser repetisjonen av Willipolis lederhopp så langt. Janne Veteinen. Finner altså på første og tredje plass. Nytt hopp over 105 meter. Og igjen er det snakk om en hopper som legger på ganske mange meter fra første hoppet. Da hadde han 101 som vi så, nå får han 106. Han lå bare 0,3 foran, så han går inn på tredjeplass med 199,8. Og se hvordan den norske dommer Livland trekker for avslutningen. Mangel på nedslag. Helt ned i 15. Og Staffan Tellberg har hatt en nærmest trøstesløs sesong. Ifølge Trond Gøran Pedersen har han et enormt potensial. Litt på skiene, men han klarer å utnytte det. Og går helt opp mot 110 meter. Og da er det snakk om en økning med en 7-8 meter også for Tellberg. Vi så at han gikk veldig lenge før han fikk skiene ordentlig ut her, ser vi. Først men han står på, ja. Står på og drar ut på slutten her. Enormt svensken. Og lengden. Legger på 6,5 meter, unnskyld, Jon. 107,5 meter lengst så langt da, i annen omgang. Og opp i ledelsen med 205,9 poeng. Og da har vi 21. mann fra første omgang da, Christian Moser fra Østerrike. Tellberg leder altså, Staffan Tellberg foran Willipolis og Sigmund. Så V-tegnen Finland, Hakala Finland på femte, døll opp på sjette. Det blir langt på Moser. Opp imot det kritiske punktet også på Moser. Han hadde jo et glimrende førstehopp på Lillehammer. Her slår han til med et fabelaktig avslutningshopp i Kollen. Har det 109-110 meter. Ja, det er 7 meter lenger. 108 foran. Han får 19 av den tyske dommer. Og ledelse da med 209,6 poeng. Og det er 20 hopper igjen. Og her blir det litt av en avslutning. Får bare håpe at det ikke blir for lange svev og det blir fall her. For tendensen, den minner vi om. Alle hopperne legger på mange, mange meter fra første hoppet. Ja, blir det fall over K-pong, så skal nesten juryen nødt til å avbryte og sette ned fart. Så kommer Weisslåg. Og dette er vel et av de beste hoppene Jens Weisslåg har gjort denne sesongen. Det var jo veldig bra i Garmisch-Partenkirchen i hoppuka, men dette er nesten Weisslåg på sitt beste. 107,5 meter. Samme som Tellberg som ligger på annen plass. Ja, nå har vi hatt de siste hopperne, altså 105,5, 104, 103, 104, 107, 106, 107,5, og nå 107,5 igjen og 108 på Moser. Og svensken oppe i 19, så de beste her på slutten, de må gå fra på lengde. Det blir omtrent som i hoppuka, ingen skillnad på stilkarakterene. Inn på annen plass med Weisslåg så vi etter Christian Moser. 19. mann da, etter første omgang. Kontre litt der, var nok litt tidlig, og overgangen kom vel fort mot denne relativt nye hopperen. Ja, var veldig dristig, lå enormt frempå. Det er kanskje den som minner oss mest om Kasai.
i denne delen av CV. 107 meter på Bilcek. Men hopprennet nå, sammenlignet med i fjor, er jo mye, mye bedre. Det er lengder som virkelig smaker av fugl for å komme med flosker. Femteplass med 201,5 poeng. Så Martin Svagerko fra Slovakia. 18. mann da, etter første omgang, som dere ser. Forholdene nå i Kollen er ideelle. Vi skulle hatt litt sol, og Svagerko. Rundt 110 meter. Det er litt løft i flaggene. Riktig kommer vinden bittelitt inn fra siden, ser det ut som. Men det er tydelig en viss oppdrift i bakken nå. Og dette må da være det lengste opp i annen omgang. Måser 108 meter. Og hva får Svagerko? 108, ja. Han går inn etter Måser. Ni tideler. Ni tideler etter Måser. 208,7. 209,6 av Måser. Weisslog på tredje. 208,2. Det er kolossalt jevnt oppi der. Og svensken som gir 19 for disse hoppene, ja, må jo gi 20 hvis vi får elegant hopp godt over K. Werner Heim fra Østerrike, nummer 17 etter første omgang. Svakere enn de vi har sett nå, men det er også en bedre lengde enn i første omgang på Heim. Da hadde han 101,5. De sju siste, og vel de åtte siste åpne, har vært over 105 meter. Det vil si de sju. Dette var 104. Går inn på sjetteplass med 203,2. Og Robert Meglic fra Slovenia. Og 3,5 meter i første. Meget flott renn nå. De fleste ligger mellom 105 og 110 meter. Og lengden da på sloveneren. Ja, 2,5 meter lenger også her. 106 meter. Det ville jo nesten med den stigningen har vært nesten være en skuffelse hvis det ikke ble satt ny bakkerekord. Jeg sier nesten. Ja, men vi får håpe at det ikke blir for langt. De 15 beste sitter igjen på toppen, eller er der oppe. Og Heinz Gottin hadde 15. plassen etter første omgang. Nydelig hopp av den lange Gottin. Tett opp under 110 meter. Vi så at sloveneren Meglic gikk inn på andreplass, bare 0,3 poeng bak Måser. Og vi vil få dobbelt østerrisk, vil jeg tro nå, etter hoppet til Kotin. Ja, det lengste hoppet, Jon, i annen omgang. 108,5 meter på Kotin. Og 19-tallet ser vi hos to dommere. 216,6 poeng. Det er 7 poeng det foran Måser. To østerrikere. Så Meglic fra Slovenia, så Svagerko fra Slovakia, og så Weissflog fra Tyskland på femte, Staffan Tellberg fra Sverige på sjette. Veldig fin idrett er prestert nå i Kollen. 14 hopper igjen står. Der får vi et visst antiklimaks. Jeg tror faktisk dette er en hopper som slår av fra første omgang fra sine 106,5. Nei, var det 105? Ja, slår av 3,5 meter. 103 meter bare. Og vil ikke kunne forsvare den fine 14. plassen han hadde etter første omgang. Går inn på 7. plass med 204,3. Og da venter vi på verdensmesteren i normalbakke, Harada fra Japan. Og får han til nå i denne bakken som ikke er for stor for ham, så skal det vel gå over 110 meter. Nei, det gjør det ikke. Han bremser på en måte litt i det svevet. Og japaneren, han øker selvfølgelig fra første omgang, ingen tvil om det. Men han kan ikke true kutten fra Østerrike og Moser. 106 meter, ser vi.
får høye stilkarakterer. Går han inn foran Moser? Ja, det gjør han. Og 213,4 poeng. Potin har 216,6. Moser på tredje, 209,6. Og så Jiří Parma da fra Tsjekkia. Verdensmesteren i normalbakke i 87. Som har greid omleggingen til V-stil på en ypperlig måte. Vi nærmer oss de to nordmennene, Jøkelsøy og Øyvind Berg. Nei, Parma vil ikke gå på å ta ledelsen. Han skal få problem med å gå inn blant de 3-4 beste, tror jeg. Og nå henger flaggene rett ned igjen. Ja, det er helt klart at det var en fin periode Moser, Putin og Harada hoppet i. 103 meter, slo av 1 meter Parma. Går inn på 8. plass med 205,8. Ja, og så får vi høre at det er ca. 65 000 tilskuere her i Kollen. Og finnen venter vi på. 11. mann, årets juniorverdensmester for lag for Finland. Den eneste på det laget som er med i Kollen i dag. En vipp på skiene. Skal vi se hva han får ut av det. Han får ikke mye ut av det, og han vil ikke kunne få verdenscuppoeng i dette rennet. Ja, det var det korteste hoppet på veldig, veldig lenge. Vi må helt tilbake til Jessin for å finne et hopp under 100 meter. 97,5 på Kykkenen. Går inn på 18. plass med 194,5 poeng. Og det er veldig dødt i bakken nå. La oss håpe i hvert fall at de siste 10 har like forhold her når det skal avgjøres i Kollen i 93. Christoph Dufner fra Tyskland. Aldri fått det til her i Kollen. Aldri vært blant de 30 beste. Men det blir han i dag. Rundt 105 meter nå på Dufner. Kanskje litt kortere enn i første omgangen. Han altså hadde 105 og en halv. Ja, slår av 3 meter. Slår av 3 meter, og da er jeg veldig spent på nordmennene som nå kommer, men vi skal ta med poengsummen og plasseringen til Dufner. 7. plass med 206,2. Putin leder foran Harada og Moser, og nå to nordmenn. Først unggutten fra Orkdalen, Roar Jøkelsøy. Trenes ikke av Nils Arne Eggen. Nei, men han kommer fra Orkdalen og hadde 105,5 meter i første omgang. Kortere enn i første omgang. Det er dessverre kortere enn i første omgang. Opp imot 100 meter, var det det? Da spørs det om han klarer å beholde denne fine plassen sin. 97,5 meter slår av 8 meter. Og får stilkarakteret helt ned på 15 av tyskeren. Går inn på en 19. plass da med 195,7 poeng. Og det er 8 hopper igjen, og Øyvind Berg har vært av de beste nordmenn her de 3 siste sesongene. I fjor var han beste nordmann. Godt prøvehopp. Godt hopp i første omgang på 105,5 meter. Og flaggene henger rett ned her. Oppe i bakken. Var nummer 7 på Lillehammer, og vi skulle så gjerne hatt han blant de 10 beste også i dag. Putin leder med 216,6 etter dette hoppet på 108,5 meter i annen omgang. Skal han gå inn foran Moser etter Harada? Er det realistisk å tro? Harada har 213,4. Moser har 209,6. 104,5 meter. Da har han slått Moser på lengden. Det er stilen som avgjør. Går inn på tredjeplass, ja, med 211,5 poeng. Da har vi en nordmann igjen. I tillegg til de 6 andre. Sakala fra Tsjekkia. Rekkefølgen, Putin,
Østerrike, Harada, Japan, Øyvind Berg, Norge, Moser, Østerrike. Var nummer 24 i fjor i denne bakken, Sakala. Og vil vel i dag være blant de 5-6 beste. Og det går opp imot 110 meter, og jeg tror helt sikkert vi har en ny mann i ledelsen. Meter av omgangslengste, og det blir høye stilkarakter på Sakala. Det får han bestandig. Ja da, 223,4 poeng. Og det er 6,8 poeng foran Putin. Øyvind Berg er nummer 4. Og 6 løpere gjenstår, eller er der oppe på toppen. Skal vi se hva Gostisa kan greie. Han hoppet nok under gode forhold i første omgang, uten å ta bort glansen fra hoppet på 109 meter. Nei, han faller tilbake. Han blir for mye stående, for mye hengende, han får ikke den skikkelig flyten. Kom over 110 meter. Det var under 105 meter på Gostisa. 102 meter. Husk Øyvind Bergs 211,5. Går han inn foran der. Han får relativt lave stillkarakterer. 207,4 poeng og 9. plass. Øyvind Berg fortsatt på 4. etter Sakala, Putin og Harada. Og 5 løpere gjenstår i årets Kollenrenn. Første mann, Andreas Goldberger fra Østerrike. Og som dere ser, og som dere vet, det er lederen av årets verdenscup. Verdenscupen har jo bare Vegard Oppås vunnet for Norge. Roger Ruud har en gang blitt nummer 2. Nei, dette er ikke Goldberger slik vi husker ham fra VM, fra hoppuka. Det virket nesten som han gikk på for voldsomt ut fra hoppet. Han var nummer 11 her i fjor. Og slår av faktisk 4,5 meter, Goldberger. Til 102,5. Og husk Bergs 211,5. Han skal vel inn foran der? Ha, så vidt det var. 211,8 poeng. 0,3 poeng altså foran Øyvind Berg, som nå er på 5. Østerrike på 2. og på 4. plass. En ny østerriker, den siste, Stefan Horngartner. Hopper han rundt 108-109 meter, så tar han ledelsen. Spørsmål. Han får noe kortere, og han har vel ikke samme stil som Sakala, så da tviler jeg på om han kan vel gå inn foran Putin. Ja, jeg tror han går inn og blir beste østerriker i dag. 105,5 meter på Horngacher. Går inn på annen plass, ja, med 217,4 poeng. Og så Espen Bredesen. Og jeg tror Espen må opp imot 110 meter for å gå forbi Sakala. Det er dødt i bakken. Vært stabil. Men publikum er med å gi litt oppdrift i bakken. Det hører dere tydelig. Enorm jubel er det her. Skal vi få den første norske seier på 5 år? Han kommer glimrende ut. 10 meter. Han er på pallen, det er helt sikkert. Så er det spørsmålet om det blir 1, 2 eller 3. Han går forbi Sakala, det er jeg helt sikker på. Glimrende hopp. Hva gjør dommeren som har gitt 19 tidligere? Får vi se 20-tallet i Kollen? Nei, vi gjør ikke det. Vi får 5 ganger 19 og annet. 110 meter igjen. Og i ledelse med 232 poeng. 8,6 poeng foran Sakala. Og dette er litt av en utfordring for Kasai,
og for Molar som titter igjen. 5 ganger 19,5. 110 meter som er på. Jeg syns svensken skulle gitt 20 ut fra de han har gitt 19 tidligere, men det er hans sak. Nordmannen leder, og vi har igjen to hoppere. Kasai fra Japan. Kasaya ble nummer to her i 71. Japanerne har aldri vunnet i Kollen. Kasai hadde 0,7 poeng på Espen fra første. Da må han altså hoppe 109,5 med samme stilkarakterer for å greie det. Da vinner han med to tideler. Og det greier han ikke. Nei, Espen har vært favoritt nummer to. Kasai greier det ikke. Kasai greier det ikke. Det er et glimrende skihopp. Men han klarer ikke å utligne det Espen gjorde. Og Kasai, han får 100 og... Kom igjen da. Han går inn på tredjeplass. Får 105,5 meter. Og får altså 18,5 som det meste. Og så husker vi... Molar. Han hadde 2,7 poeng på Espen. 108 meter og samme stilkarakterer, så vil han greie det med et tidel, så vidt jeg kan regne. 108 og samme stilkarakterer, da tror jeg franskmannen greier det. Her har vi Espen, og her har vi Didier Molar. Meget godt hopp. Nei! Skal vi komme? Nei, jeg tror det var 105-106 meter. Og det er glad Molar, det er all grunn til. Espen spente, spent. Lengden til Didier Molar. Ja, da spørs det. Har han greid det? Da må han opp av 19,5. 108,5 meter. Da må han høyt opp. La oss få poengsummen nå. Nei! Espen har vunnet 228,6 poeng! 228,6 poeng! Den første seier her på 5 år. Og for første gang siden 88 så har en nordmann vunnet to verdenscuprenn på hverandre. Espen vant på Lillehammer, vant her. Det samme greide Erik Johnsen i 88. Han vant i Meldal, han vant her. Dette har vi fortjent, dette har Espen fortjent, dette har publikum fortjent, og det har samtlige TV-seere fortjent. Ja da, Molar kolossalt skuffet, men en annen plass, det må du være fornøyd med. For Espen Bredesen, han har vært den beste hopper i verden siden Falun, og vant her altså med 232 poeng foran Didier Molar, 228,6. Og Sakkarna på tredje, 223,4. Øyvind Berg er blitt nummer 9. Ja, det er veldig bra. I fjor hadde vi bestemann på 14. plass, Øyvind Berg. Nå har vi to blant de 10, og vi har vinneren. Og det er det vi vil huske på rettetiden. Espen Bredesen, Oppsal, Marikollen, Hopp Team har vunnet igjen. Ja, det er så morsomt, og hvor morsomt vi kommer til å få det i Vikersund. Jeg ser ikke bort fra at Espen i denne formen kan vinne i Vikersund også begge dager. Ja, vi begynner faktisk å sende på fredag, og da kan man kanskje sette ny norsk rekord i Norge på over 180 meter. Han er så stabil, han er så god, og hvis vi får på øreklokkene der nede, så skal vi få en kommentar fra Espen. Det er tydelig at han er rørt, og Karl Marie har det Espen der, Marie. Ja, jeg har Espen her. Gratulerer med dagen. Dette var bare herlig. Ja, helt rått, ass. Hvordan var det å stå her nede og vente på de to siste? Nei, det er greit. Jeg var fornøyd med egen innsats, så det hadde ikke spilt noen rolle om jeg blitt nummer tre, for jeg var kjempefornøyd uansett. Og hvordan var oppladningen mellom omgangene? Det må jo ha vært kjempetopp, det nå. Ja, det var stille og rolig egentlig. Jeg måtte vente på farten fra Kent, for jeg visste ikke hva jeg skulle smøre, men det ser ut som jeg traff bra der også. Nå har du opplevd dette å stå der oppe på toppen og høre dette berømte Kollenbruset. Hvordan var det? Nei, det sprudlet inn i meg, så jeg kunne bare ikke vise. Jeg måtte bare mose til alt jeg kunne. Er du helt topp fornøyd med hoppene dine? Nei, første hoppet er jeg ikke så fornøyd med, men andre hoppet synes jeg var bra, så jeg er fornøyd med heller. Du, nå skal du til Vikersund, og Arne Scheia har nettopp sagt at Espen Bredesen han kan vinne i Vikersund begge dager og annen. Ja, kan kanskje det, men det er mange andre som hopper bra, så helt mye rent, så vi får se. Er det stor forskjell, synes du, for deg på skiflyving og det å hoppe her i Holmenkollen? Ja, du skal gjøre det samme, men det er mye mer rått å hoppe skiflyving, da.
Og hvis det er tøft da, så får du lengder også. Du var størst, å bli verdensmester eller å vinne i Holmenkollen? Nei, jeg vet ikke. Det får vi se etterpå. Ok, lykke til i Viksjø. Takk. Ja, seieren er vår, sang 65 000 tilskuere her i Kollen. Og dere så alle hvor rørte Espen Bredesen var. Og spørsmålet er, det kan gjerne gjentas, hva er størst? Det å vinne i Kollen for 65 000 tilskuere i det sola stikker igjennom her på første gang i dag, eller å bli verdensmester. Det er nok omtrent jevnbyrdig, tror jeg. Ja, 2,7 poeng til Molar i første omgang ble altså gjort til slutt til 3,4 da i favør av Espen. Han slo altså Molar med 6,1 poeng på dette fantastiske siste hoppet sitt. Han har vært best på trening alle steder etter triumfen i Falun. Han har vært best i konkurransene, og ja, dette er nesten et eventyr. Jeg finner nesten ikke noe svar på dette, Jon, etter det som skjedde da vi var i hoppuka. Vi lurte på om laget skulle reise hjem. De datt ned på kuren, og så snudde dette seg. Nei, vi så jo at Espen fikk 5 ganger 19,5. Molar fikk 17,5, 18,5, 18, 18,5 og 18. Og hoppet halvannen meter kortere, altså. Ja, han fikk 4 poeng mer hos dommerne. 58,5 dommerpoeng mot Molars 54,5. Og Molar fikk altså 108,5. Hvis vi ser på lengtene, så har Bredesen i dag 217,5 meter. Molar har litt mer, han har 219. 1,5 meter, 2,1 poeng vant altså Molar på når det gjelder lengtene, men Bredesen tok igjen det skikkelig på stilen. Og publikum, de vil ikke gå. Jeg tror de vil være med på premieutdeling her nede, eller hva det er. Og publikum koser seg her i solskinnet i Kollen. Endelig ble det solskinn også her, og kanskje dette er noe symbolsk for norsk hoppsport og for norsk idrett. På hans kongelige høyhet, kronprins Håkon Magnus, han skal dele ut premien han. Ja, dette var morsomt, Jon. Lillehammer, seier der, seier her. Andre seier til Espen Bredesen i verdenscupen. Det vet selvfølgelig alle som følger med. Og Espen er da den 14. nordmann som har vunnet et verdenscuprenn. Totalt har nordmenn nå vunnet 41 seire, men før Espen satt i gang i år, så må vi altså helt tilbake til Ole Gunnar Fiddestøl, skiflyvning i Harakov, mars 89, for å finne siste gang. Og her, vi ser altså hans kongelige, kronprins Håkon Magnus, vi ser formann i organisasjonskomiteen, Rolf Bårdstuen, og vi skal også ha med rennleder Torgeir Nordby. Alle skal være med og dele ut premiene for spesielt hopperen i Holmenkollrennene 1993, som vil stå med store bokstaver i alle sportshistoriebøker for fremtiden. Det var stor norsk innsats i går, selvfølgelig, med Skjeldal, med stafettjentene, med kombinertløperne. Men vi manglet liksom den lille prikken over i går, men den fikk vi til gangs i dag. Og her ser vi verdenscuplista. Espen er nå oppe på femteplass, og vi sa det tidligere, hadde Espen fått uttelling før jul, så kunne han jo vært med og truet Goldberger nå på slutten. Et tankeeksperiment, Jon, det er kanskje å legge for tøff press på Espen. Et tankeeksperiment er jo hvis han vinner begge i Vikersund, så er han oppe på 176 poeng foran avslutningen i Planica. Han kan jo ikke vinne, men han kan gå veldig, veldig langt opp. I fjor var vel beste nordmann på 26. plass i verdenscupen, og det var Magne Johansen, så vidt jeg husker. Ja, hvis vi ser på lista her, så var Horngacher beste østerriker på 5., Kutin på 6., Goldberger, verdenscuplederen, på en 8. plass, Øyvind Berg, har vi sagt, nest beste nordmann på en 9. plass, men det er liksom seieren da, som liksom er det gjeveste. Ja, på 3 sesonger, Jon, så har vi i verdenscup før årets sesong bare 3 tredjeplasser, det er det eneste, og på 3 dager nå så har vi 2 førsteplasser. Roar Jøkelsøy falt tilbake på en 27. plass, mens Kent Johansen ble tredje sist, altså 33 da. Altså tredje sist av de som fikk opp finaleomgangen. Øyvind Berg nummer 7 på Lillehammer nummer 9 i dag, og han beviste, hvis noen var i tvil om det, at han er verdig plass på landslaget neste år. Ja, er ikke dette moro å se på da?
Her har det gått mange, mange minutter siden det siste hoppet er unnagjort. Og publikum står her, og de danser, og de synger, og de venter på at premiene skal deles ut. Og når de vanlige Holmenkollpremiene er delt ut, så skal de deles ut Rudbrødrenes pokal for det beste enkelthoppet. Det må jo bli det siste hoppet til Espen. Ingen tvil om det. Og det skal deles ut Jakob Våges stilpokal, som er høyest tellende stilkarakterer, minimum 3x17,5, og det må jo også bli Espen. Ja. Og når vi snakker om Espen, så må vi legge til det at han har jo ikke hatt taket på kollen tidligere. I fjor var Espen nummer 43 her, så var han nummer 22 i 91, og så var han nummer 46 i 1990, Espen Bredesen. Men nå behersker han alle bakker i verden. Kanskje har han aller best tak på de store bakkene, og derfor vi gleder oss ekstra etter dette fantastiske dagen å komme til Vikersund og se Espen i skiflyvningen. Og da skal jeg bare tilføye at det er mange som lurer på om det er billetter igjen i det hele tatt i Vikersund neste helg, og det kan jeg forsikre alle at det er. Så det er bare å, jeg tror det skal kjøpes på posten til og med, de billettene. Så det er bare å gå innom et postkontor og få kjøpt billetter, for der med flott vær, så kan det bli en ny folkefest. Ja, og for alle våre kjære trofaste seere som ikke har anledning til å komme til Vikersund, så skal dere altså vite at for første gang i NRKs historie så sender vi den offisielle treningen på fredag. Da pleier det tradisjonelt å bli lang opp. Og vi sender selvfølgelig på lørdag og på søndag fra verdenscupen skiflyvning i Vikersund. Og publikum holder ut, og vi venter altså på prisutdelingen her i Kollen. Og unnskyld Jon, bare når vi sitter og tenker litt tilbake på rennen og det sportslige, så må vi jo berømme juryen. Vi var skeptiske i første omgang, vi var vel også litt skeptiske i andre omgang, da de øket med 6 og 7 meter. Men han har jo ord på seg for å være verdens beste TD, Rob McCormack fra Thunder Bay. Og det ble vel bare forsterket det omdømmet etter det som skjedde i dag. Når du sier at vi var skeptiske, så er jo det det vi da mente, det var at vi var livredde kanskje for at de skulle gå ned på farten. For da vet man jo erfaringen at det blir et ikke så morsomt hopprenn. Men vi understreket jo at sikkerheten til hopperne må komme i første rekke. Og tenk om det hadde vært sånn vær helt fra morgenen av i dag, så hadde det vært dobbelt så mange her, tror jeg. Ja, skal vel ikke kjimse i dag i våre tider med 65.000. Nei, det er ikke mange ting som trekker det. Det er ikke det, og man snakker om London og Wembley og 80.000, men det er en by med forsteder, så er det vel 12-13 millioner, og det er fortsatt, så vidt jeg vet, jo, bare 440.000 i Oslo. En av verdens minste hovedsteder. Og best. Ja, selvfølgelig er det. Ja, dette er stas. Og signalkorpset til hans majestet garden, det står oppstilt der nede på denne musikkplattingen, hvor vi ser de står her og leder han i allsangen. Molar ble altså nummer to da, Sakala nummer tre, det er de som skal øverst på seiersplattingen. Molar, som jeg nevnte i rennene, har en annen plass i dag fra Kolm. Og Sakala, husker dere fra VM, bronze og sølv i den individuelle konkurransen. Og to mesterskap i Kolm. Dette er Kranes konditori, for å kalle det det. Ja. Ja, det er et praktfullt anlegg. Og dere som har vært her om sommeren vet at det er akkurat like flott da. Hvor altså Besserud-kjernen er fylt av vann. Ja, Erik Jonsen sa jo at det var større å vinne Holmenkollen enn å ta sølv i OL. Espen Bredesen skulle altså tenke på hva som er størst, vinne VM eller det spesielle hopprennet her på hjemmebane i Kollen. Ja, så er det annonsering av noen bortkommende barn da, det skjer jo, men de er nok ikke bortkommet så lenge. Kjenner jeg både Røde Kors og foreldre og alle andre rett. Så er det signalkorpset som spiller opp. Holmenkoll fanfare.
som vi har sagt, Hans Kongelige, kronprins Håkon Magnus, assistert av Rolf Bårdstø, som er formann i organisasjonskomiteen, og rennleder Torgeir Nordby, skal foreta prisutdelingen. Number one and winner of the Holmenkollen Ski Jump, Espen Bredesen, Norway. Og så flaggene til topps igjen. Espen Bredesen vinner. Her har vi ham. Andre seier i verdenscupen, den første på torsdag på Lillehammer. Glimrende hopping her i Kollen. 107,5, 110, 232 poeng. Ja, så får han en liten konvolutt med noe godt i. Det var jo det Torbjørn Yggeseth sa, at det kommer større pengepremier nå i hoppsporten. Og det betyr vel at hoppsporten blir konsentrert mer og mer om de store hoppmetropoler som Kollen, som Falun, som den tyske østerrikske hoppuken. Og så må Olar da opp til andreplass. Ingen fransk vinner i årets Holmenkollrenn. Og vi så jo hvor skuffet Didier Mollard er, men har vel kommet seg over den skuffelsen og er i ettertid lykkelig over å ta en annen plass her i Kollen. Han gjennomførte altså en kjempegod konkurranse. La det være sagt, han hadde det nest lengste hoppet i annen omgang, men det holdt altså ikke mot Bredesen, som hadde det lengste, det beste stilmessig. Det er bare å bøye seg i støvet for hva slags konkurranse man Espen Bredesen har her blitt. Kliner til altså med 110 meter i annen omgang. Og så Sakalada, som skal ta opp arven fra Parma, fra Jesh, fra Gigi Parma. Her har den tjekkiske republikk Tjekkia fått en stor hopper. Hadde også 110 meter i annen omgang Sakala. Og hvis vi ser bort fra Kolm, så har han i år en rekke fine plasseringer. To var han jo i storbakken etter Espen i Falun, tre i normalbakken. Og var med på dette gode laget til Slovakia, Tjekkia der borte. Ja, da er det vel kanskje ikke så veldig mye mer å si enn at dette er en lykkelig dag for Espen Bredesen. Det er en lykkelig dag for norsk hoppsport. Det er en lykkelig dag for oss her i bua. Helt at det er veldig lykkelig. Hvis det blir mer lykke nå, så vet jeg ikke hvor det ender. Nei, jeg synes det har vært veldig mye. Vi er jo litt spente da, om han klarer å stå imot dette enorme presset som han har på seg, men han greier jo alt i dag, Espen Bredesen. Og vi avslutter vel da med dette strålende siste hoppet. 5 ganger 19,5. Og når man tenker på inflasjonen i år med 20-tall, hvorfor gir ikke dommerne 20 for dette hoppet? Det får være det siste spørsmålet jeg stiller fra årets Kollenrenn.